Ja, velkommen til møte i utvalg for helse og omsorg i dag 8.6.2021. Vi har følgende saksliste. Det er sak nummer 017-21, det er godkjenning av innkalling og saksliste. 018-21, godkjenning av møteprotokoll 20.4.2021. Og sak 019-21, meldinger til utvalg for helse og omsorg. Så dere ser av sakslisten, så har vi da ingen vedtakssaker sånn sett, annet enn at vi skal ta noen orienteringer og eventuelt orientering. Og grunnen til det er jo at vi skulle ha en samfunnsdel i dag, men den måtte utgå i utgangspunktet, så den kommer vi tilbake til senere til høsten. Så da starter vi med et opprop. Og da er det Alexander Helle, Rødt. Ja. Tore Helland, uavhengig. Ja. Roy Bø, uavhengig. Jeg er ikke uavhengig, jeg er upolitisk. Du er upolitisk, da må vi rette på det, for at du står som uavhengig i innkallingen, og da retter vi det til upolitisk. Det sørger administrasjonen for at vi gjør i referatet. Så det går helt fint. Else Marie Skartvedt Dale, KrF. Ja. Sølvi Knudsen, Senterpartiet. Ja. Mai Ren Vergeland, Senterpartiet. Ja. Kirsti Jetle Floen, Arbeiderpartiet. Ja. Og undertegnet Ståle Hauge, Arbeiderpartiet. Da er i hvert fall vi stilt på møte. Da går vi til første sak, som er godkjenning av innkalling og saksliste, sak nummer 017. Og hvis noen ønsker ord i det, så kan de ytre seg i chatten eller gi et lite ord i utgangspunktet. Det er ikke sett. Da sier vi at det er samrøystes vedtatt. Da går vi til sak 018-21. Det er godkjenning av møteprotokoll 20.4.2021. Er det noen som har ønsket ordet til det? Da bør vel det ene Roy Bø, den ordnes også til upolitisk Roy, og ikke til uavhengig, som det står i dag. Så tar administrasjonen det med seg inn. Kan vi godkjenne møteprotokollen med den endringen? Er det noen som ønsker ord? Det er ikke sett. Da godkjenner vi møteprotokollen 20.4.2021 med den endringen for Roy Bø. Da er det siste sak på kartet, og det er sak nummer 19-21, meldinger til utvalg for helse og omsorg. Det blir jo da administrasjonen som gjør det. Da får administrasjonen være tydelig på om de ønsker spørsmål underveis, eller de ønsker spørsmål eventuelt etter presentasjonen er ferdig, sånn at vi skal klare å håndtere det. Og da tenker jeg at vi klarer å håndtere det med at folk skriver i chatten eller hiver opp en hånd, så skal vi følge med på det i denne saken. Hvis det skulle bli for avansert, så får vi heller gå tilbake til Alvar kommune TV. Men der er det jo noen som ofte har noen utfordringer, så da tenker jeg at vi tar det i chatten hvis det er greit for dere. Er det greit for utvalget? Nikkes det i benken? Jeg ser i hvert fall 3-4 som nikker, og da er vi fornøyde og kaller vi det hele benken. Og så vær så god til kommunalsjef Leni Dale. Jo, takk. Da er det, skal vi få en orientering om kvalifiseringsprogrammet fra NAV. Nå har vi jo fått ulike orienteringer om arbeidet som blir gjort på NAV, og denne gangen så ønsker vi å informere om kvalifiseringsprogrammet. Og da er det 3 stykker fra NAV som er til stede her, og det er avdelingsleder Inger-Lise Brekke, og så er det rådgiver eller saksbehandler Tone Sundevåg og Cecilie Moberg. Så vær så god til dere, og hvis dere vil ta imot spørsmål underveis, så vil kanskje du, Inger-Lise, si noe om det. Vær så god. Ja, men takk, Leni. Takk for at vi ble invitert inn for oss å gi litt orientering. Vi har en presentasjon på sånn 10-12 minutter, og så tar vi gjerne spørsmål etter det, hvis det skulle være noe.
Da har vi en presentasjon som blir styrt av Cecilie. Snukka nå? Ja, vi ser den. Ja. Cecilie, kjempefint. Det er bra. Mm. Og da vil jeg bare først introdusere oss og si at mitt navn er da Ingrid Sprekke, avdelingsleder for avdelingen Arbeidsliv i NAV Alver. Da kan du bare ta neste feil. Ja. Og så vil jeg bare helt sånn kort også si dette med at det er kvalifiseringsprogrammet vi kaller for KVP. Det er et program som både er politisk forankret og en vilje både sentralt og lokalt, at vi skal bruke det aktivt. Det programmet er et virkemiddel for å bekjempe både fattigdom og så styrke inkludering. Da. Og det er jo den målgruppen vi har jo fokus på, spesielt i NAV. Nå har vi to KVP-rettleire i Alver kommune, og begge to er jo da i min avdeling. Vi har også et eget sånt KVP-budsjett. Det er jo et kommunal ytelse. Så dette er et sånt kommunal budsjett som er under meg. Og så ser vi dette, det er hvis at folk fyller vilkårene for oss å kunne delta i KVP-programmet, så er ikke det en begrensning om at det ikke er penger i budsjettet. Budsjettet må utvides dette på mange brukere som fyller vilkårene for å delta i programmet. Så da har vi en intern avtale i NAV at det er de som da, hvis at vi må utvide budsjettet, så går det, da justerer vi det i forhold til sosialbudsjettet. For det er jo gjerne de personene som eventuelt hadde vært på sosialbudsjettet og som går over på KVP-budsjettet. Da overlater jeg ordet da til Cecilie og til Tone som skal ta dere gjennom litt og fortelle om KVP. Vær så god. Ja, kan du presentere meg. Jeg heter Cecilie Viken Moberg og jobber da med kvalifiseringsprogrammet for de som er 30 år og oppover. Og først så tenkte vi ta litt om lovverket. Og kvalifiseringsprogrammet det er jo en del av de sosiale tjenestene i NAV. Og det er forankret i sosialtjenesteloven som har tilhørende rundskriv og forskrift. Og det er da paragrafene fra 29 til 40 som omhandler kvalifiseringsprogrammet. Så har jeg limt inn formålet med loven, så dere kan se her. Og kvalifiseringsprogrammet det er et av lovens hovedvirkemiddel for å få til denne overgangen til arbeid og sosial inkludering og deltakelse i samfunnet. Litt om inngangsvilkår og målgruppen. Og kvalifiseringsprogrammet det er en rettighet for de som oppfyller vilkårene. Og de som er aktuelle for kvalifiseringsprogrammet, de må søke om denne rettigheten. Søknadsskjema og mer informasjon ligger på Alver kommune sine nettsider. Og for å ha rett, så må man ha et mål om arbeid. Og det skal være sannsynlig at man kan oppnå dette mål om arbeid innen 2 år. Det er ikke noe krav til at man må ha mål om fulltidsarbeid, og deltakerne har varierende forutsetninger for å kunne delta i arbeidslivet. De som deltar, de skal være i yrkesaktiv alder, og de skal ha utfordringer som gjør at de står lenger fra arbeid enn hva som er normalt. Det skal også være nødvendig med tett oppfølging over tid, og at oppfølgingen skal være koordinert gjennom at vi samarbeider med andre. For eksempel har vi samarbeid med fastlege, eller behandler, eller en tiltaksbedrift, eller arbeidsgiver. Det kan være ulike. Og utgangspunktet så har hvis man har rett til andre ytelser, så er man ikke i målgruppen for kvalifiseringsprogrammet. Men her er det noen unntak da. Og målgruppen, sånn som vi ser det, så er det ofte personer som har ingen eller liten tilknytning til arbeidslivet. De mangler grunnleggende utdanning og skolegang. De har for eksempel fysiske eller psykiske helseplager. De kan ha et rusproblem. Ofte så ser vi jo det at de har en kombinasjon av flere ting samtidig. Dette med språkutfordringer kan også være en grunn for at det er vanskelig å få jobb, men det alene er ikke nok til å oppfylle vilkårene for kvalifiseringsprogrammet. Ja, hei, jeg heter Tone Synnevåg. Jeg jobber med kvalifiseringsprogrammet for de som er mellom 18 og 30 år. Jeg skal si litt om hva et kvalifiseringsprogram er. Et kvalifiseringsprogram det er et tilbud om oppfølging og arbeidstrening.
Og målet med programmet er at deltakerne skal få den oppfølgingen de trenger for å komme i arbeid. Deltakerne skal ha en kvalifiseringsplan som er individuell og tilpasset sin situasjon. Nav-veileder og deltakere planlegger innholdet i programmet i lag utifra deltakerne sine behov og forutsetninger. Programmet er på fulltid med 37,5 timer per uke og skal inneholde arbeidsrettede aktiviteter, utdanning og opplæring, tett individuell oppfølging og veiledning. Programmet kan også inneholde andre aktiviteter. Og det kan for eksempel være økonomisk råd og rettleying hvis de trenger det. Det kan være arbeidstrening og andre sånne korte kompetansegivende kurs, som for eksempel klasse C, barne- og ungdomsarbeiderkurs, lager- og trøkkbærerkurs som eksempel. Men også andre aktiviteter som hvis vi ser at de kan ha behov for det, så da kan det være trening, hviletid, det kan være at de trenger å følge opp barn med både lekse og fritidsaktiviteter. Det kan være støttesamtaler i forhold til psykisk helse. Det kan være behandling hos fysioterapeut eller andre, eller oppfølging hos lege. Kvalifiseringsprogrammet blir innvilget for ett år om gangen og kan forlenges med ett år dersom målet om arbeid ikke er oppnådd i løpet av det første året. Siste del av programmet, da skal arbeidssøking utgjøre den største delen av aktivitetene. Og når en er i kvalifiseringsprogram, så har en rett på kvalifiseringsstønad, og denne blir utbetalt fra lønningskontoret i Alver kommune. Og bruttobeløpet for de som er under 25, det er 11.822 kroner per måned, og 17.733 for de som er over 25 år. Og det er barnetillegg på 594 kroner per barn per måned for de som har det. Og så betaler en skatt av stønaden. Og en har også rett på ferie når en er i kvalifiseringsprogram. Og status, da tar vi den vi hadde ved utgangen av mai, da ser det statusen her, og det er 14 aktive deltakere under 30 år, og 13 aktive deltakere fra 30 år og oppover. Personene som er i midlertidig avbrudd, de er i avbrudd på grunn av ordinært arbeid, eller overgang til utdanning, og en har et lengre sykefravær. Men selv om det er i avbrudd, så får personene likevel tett oppfølging fra NAV i den perioden de har avbrudd, og de kan komme raskt tilbake til programmet hvis grunnlaget for avbruddet forsvinner eller endrer seg. Ja, så har vi valgt å ta med noen eksempler for å vise enten at de som er i programmet i dag eller noen som har gjennomført program. Det første eksempelet, det er en person som har utfordringer for til fysisk og psykisk helse. Nå viser ikke eksempelet, Cecilie, eller det står bare eksempelet. Ja, vi tok det vekk siden det var opptak. Bare okay. Sånn for at de anonymiserer. Okay. Og ja. Greit. Jeg skal bare lese det opp. Ja. Ja. Utfordringer for til psykisk og fysisk helse, og på grunn av helsesituasjonen så ble det nødvendig å omskolere seg i voksen alder, og personen tok da en bachelorutdanning, men manglet da arbeidserfaring innenfor sitt nye fagområde. Når den personen var ferdig med utdanningen, så kom han inn i kvalifiseringsprogrammet, og programaktiviteten har vært tett oppfølging fra NAV. Han hadde også kontakt med DPS i forhold til sin psykiske helse, og men største delen av aktiviteten gikk på dette med å søke aktivt på jobber og få hjelp til det. Og status for denne personen er at kvalifiseringsprogrammet er varig avsluttet. Personen var faktisk kun i kvalifiseringsprogrammet noen måneder før vedkommende fikk tilbud om ordinært arbeid, en fulltidsstilling i ett år. Arbeidsgiver får tilskudd fra NAV, og personen får fremdeles noe oppfølging fra NAV, men ikke like tett som når han var i kvalifiseringsprogrammet. Så har vi med et annet eksempel, og det er en person som er enslig forsørger for barn under 18 år, har også utfordringer i forhold til fysisk og psykisk helse, tidligere hatt et
rusproblem og har manglende utdanning og arbeidserfaring. Aktiviteter for denne personen i kvalifiseringsprogrammet, det har vært tett oppfølging fra NAV. Hadde også kontakt med fastlege i forhold til helseutfordringer. Og vedkommende fikk tilbud om en arbeidstrening hos en ordinær arbeidsgiver, som etter hvert førte til ordinært arbeid deltid. Og i kombinasjon med dette arbeidet så har personen fått oppfølging i forhold til å søke jobber for å kunne øke stillingsprosenten sin. Og status for denne deltakeren er at det fortsatt er i programmet, fordi arbeidstiden utgjør under 50%. Ja, så hun følger vi fortsatt. Ja, og det tredje eksempelet, det er en flyktning som kom fra introduksjonsprogrammet, og som hadde liten arbeidserfaring og ingen utdanning, og ja, språkutfordringer. I tillegg til å ha gjennomført introduksjonsprogrammet, så hadde han også bestått norsk grunnskole. Og programaktivitetene til denne personen var å være i et oppfølgingstiltak, der han fikk renholdskurs og praksis og sertifikat innen renhold. Og han deltok også i norsk opplæring på kveldstid og bestod språkprøve B2, eller B1 som en del av programmet. Og arbeidssøking og oppfølging fra NAV var også viktig her. Utfordringen var å få jobb til tross for at det ble sendt mange jobbsøknader, så da fikk vi til en arbeidstrening innen renhold i Alva kommune. Og status for denne personen nå, det er at han avsluttet programmet i januar og begynte i deltidsstilling i et renholdsfirma. Parallelt med at han da deltok på jobbklubb for å søke mer jobb. I den renholdsstillingen så ønsker ikke arbeidsgiver å ha noe virkemiddel fra NAV, så det var ingen lønnstilskudd inne, de ansatte han ordinært. Men nå har han også fått, i mai da, så har denne personen fått 100% stilling i et halvt år, på et bakeri, og der har NAV gått inn med midlertidig lønnstilskudd for å bistå arbeidsgiver med å tilsette ham. Ja, så tenkte vi si litt i forhold til resultat, men så er det først de siste to årene at vi har klart å øke bruken av kvalifiseringsprogrammet her på kontoret. Og det gjør at det er litt tidlig å se de store resultatene enda, for det er ikke så mange som har gjennomført kvalifiseringsprogrammet enda. Men de som har gjennomført, der har største delen hatt overgang til enten ordinært arbeid, utdanning eller læretid. Det er også noen som har hatt store helseutfordringer, som har gjort at de har fått andre rettigheter, for eksempel arbeidsavklaringspenger eller uføretrygd. Det er få som har gått tilbake til å motta sosialhjelp, og det er noen som har flyttet ut av kommunen. Ja, og så erfarer vi jo da at det kan ta lang tid å nå mål om arbeid på grunn av at deltakerne har relativt store begrensninger i forhold til å få jobb. Og i tillegg så har situasjonen på arbeidsmarkedet blitt forverret på grunn av korona. Og nå er det jo da flere som konkurrerer om de jobbene som gjerne ikke krever så lang utdanning og arbeidserfaring. Men vi ser at deltakerne kommer nærmere arbeid. Og forskning på området viser jo at det er et program som fungerer. Og det er gode erfaringer både i NAV Vestland og landet for øvrig i forhold til at kvalifiseringsprogrammet fører til at flere kommer i arbeid. Takk, Leni. Det var for presentasjonen, så jeg vet om det var noen spørsmål om at vi skal ta imot det. Er det noen? Da ser jeg Mairene Vergeland i alle tilfeller. Hvis du vil, jeg skal styre ordet, Leni, hvis ikke du tar det. Ja, det var fint hvis du styrer. Ja. Vær så god, Mairen, og så har jeg Kjersti Floen etterpå.
Ja, hei. Takk for en god presentasjon. Det er veldig fint å høre hvordan det har vært arbeid og det å få litt kjennskap til hva som faktisk finnes akkurat i oss. Det setter jeg stor pris på. Så lurer jeg litt på, altså det er jo ofte det med tidsperspektivet at vi tror at ting skal gå fortere enn det kanskje i virkeligheten gjør. Jeg lurer på om dere kunne sagt litt om akkurat det aspektet og hva muligheter dere har hvis en ikke faktisk... Hvis det er begrensninger som gjør at de to årene er for korte. Og så lurer jeg på tilbakemeldinger fra de som bruker programmet. Om det er noe som går igjen, som er de opplevde hindringene. Enten gjennom kvalifiseringsprogrammet eller opplevd i forhold til arbeidslivet, rett og slett. Og så lurer jeg på, er det sånn at dere ikke har vært så lenge i aktivitet at dere har sett effekten av, altså når dere ikke lenger gir på en måte støtte til bedriftene, er det da sånn at personene på en måte er tilbake enn der de var, eller jeg vet ikke om dere har operert for kort tid med dette til å kunne si noe om det. Takk. Jeg kan ta og begynne med det siste, hvis at Cecilie og Tone kan ta disse to første spørsmålene som har med eventuelt en forlengelse og så spørsmål fra, eller innspill fra brukere, sant? Men da, Mairene, i forhold til det med å gi tilskudd, for eksempel lønnstilskudd til bedrifter, når den da blir avviklet, så har vi helt sånn faste ramme på både størrelsen, prosenten, hvor mye det skal dekke i forhold til lønna, utifra det som vi kaller for innsatsbehov. Det er liksom utifra hvor langt vi har vurdert at bruker står ifra det å komme seg i ordinært arbeid. Og så er det den varigheten som vi har, da, den blir også individuelt vurdert. Den lønnskompensasjonen skal i utgangspunktet bare kompensere for det som vi sier at det er redusert produksjon da, ifra den som deltar i arbeidet. Så dette skal kompensere for at den nye arbeidstakerbrukeren ikke klarer å produsere 100%. Det kan være at den trenger litt lengre opplæring i forhold til andre som har søkt på en ordinær måte. Og når den perioden har gått over, og at vi ser at brukeren da fungerer kjempefint, den har gått flott inn i arbeidsoppgavene, så er det heller ikke noe lenger grunnlag for å gi den stønaden. Og da er jo den arbeidsgiveren fornøyd og arbeidstakeren, og da er det et helt ordinært arbeidsforhold. Så da fortsetter det arbeidsforholdet uten at det er ikke sånn at det blir avsluttet fordi vi går ut av lønnstilskudd, for eksempel. Var det en grei, Mairene? Cecilie og Tone, vil dere svare på dette med eventuelt forlengelse og innspill? Ja. Det er jo utgangspunkt, sant? Det er to år vi skal tenke at da er mål om arbeid oppnådd. Men ting kan jo skje underveis. Og da har vi mulighet til å kunne forlenge til et tredje år i særlige tilfeller. Men det er ikke så ofte vi har vært borte i det da. Men det blir på en måte at hvis man for eksempel tenker å ta en utdanning på 3 år, så tenker vi at da må heller kvalifiseringsprogrammet komme inn senere. Da starter man ikke på en 3-årig utdanning når man, ja, og kvalifiseringsprogrammet samtidig. Ja. Jeg kan gjerne tilføye litt på det også, for i og med at jeg jobber med de som er under 30, så har vi flere deltakere som er under utdanning. Og de har gjerne kommet inn, altså de har gjerne vært i arbeidsavklaringspenger tidligere, eller andre tiltak, og så har ikke de blitt helt ferdig. Så nå har vi flere som er ferdige på Kroker i videregående skole, blant annet, som vi da håper, og sant, målet er oppnådd hvis de kommer i læretid etter at de har tatt et fagbrev. Så da samarbeider vi jo tett med Krokeide og elevene om at de skal nå målet sitt når de er ferdige på skolen. Men det er gjerne ikke, altså de er nærmt målet, men mangler gjerne akkurat det å få den læreplassen. Men vi har jo eksempel der vi nå sant, har samarbeid med bedrifter som vi skal avklare, for eksempel at de begynner i en læretid, eller at de kan begynne også i et
praksisløp hvis de da kan bli lærerkandidater, at de ikke klarer et fullt fagbrev. Så da har vi veldig godt samarbeid med ulike bedrifter. Så der også kan vi jo, og vi bruker de virkemidlene gjerne med mentor, sant, at de trenger en fadder, en mentor, fordi at de har behov for tilrettelegging, og at vi kan også bruke lønnstilskudd aktivt. Og vi har også at vi kan søke de inn til ulike tiltak som hjelper de med jobbsøking, som oppfølgingstiltaket som vi bruker. Ja. Ja, så tar vi jo også, sant, og vurderer hvis det er noen vi på en måte avslutter, de får ikke 3 år, ok, hva gjør vi da? Er det noen andre skal følge denne personen videre? Så de, ja. Og så er det jo det samme, sant, de som er i midlertidig avbrudd, vi kan ha de i kvalifiseringsprogrammet inntil 1 år, for å se at det fungerer i jobb også. Altså, bare at de er midlertidig avbrudd. Men vi følger de. Mm. Ja, var den grei? Mairene, har du fått svar på det du lurte på? Ja, nei, det var bare dette der, hva brukere oppfatter som liksom den største hindringen, om det er noe som går igjen, eller hvordan det er? Ja, Tone, kanskje? Ja, jeg kan si noe om det, fordi at det er jo brukere med store, altså med store utfordringer. Og mange av de sliter gjerne både med psykisk helse, og søvnproblemer er faktisk noe som vi ser går igjen på veldig mange. Og de blir da søkt inn i tiltak som skal følge de tett opp. Og her hos oss så bruker vi jo Gløde for en god del av de som er i kvalifiseringsprogrammet. Og da i et tiltak som heter arbeidsforberedende trening, som gir de der de ser hele mennesket, og der de følger de veldig tett opp. Og de kan prøve seg på interne arenaer på Gløde, for eksempel på ulike avdelinger, for å se hva arbeid som kan passe for deg. Og det kan de gjøre før de er klar til å gå ut i en vanlig bedrift. Og vi ser jo at de trenger lang tid på å bli trygge, og at de opplever utfordringer underveis, og da ser vi det at de har jo, det er jo regler på hvor lenge de kan være der, så vi ser at mange av de klarer ikke å følge opp sånn som de skal, til tross for at de får tett oppfølging. De klarer ikke å møte sånn som de skal, og da blir de avsluttet i det tiltaket, fordi at det står andre i kø. Så det er de brukerne som jeg jobber med, de klarer ikke alltid å levere innenfor det som samfunnet forventer, sant? At her skal det være rask formidling ut til arbeid. Og det sier jo brukere at det opplever de som tungt. At de ønsker å prøve, men at de ser at de klarer ikke helt. Og da blir det gjerne avsluttet i tiltaket. Og det er jo veldig uheldig, for da står de gjerne uten den tette oppfølgingen. Og med på nå kan ikke matche det som en sånn tiltaksbedrift kan gi, sant? For de møter de hver dag, og de ser de i arbeid. Så det er i hvert fall noe som jeg har lyst til å nevne som en hindring som er uttalt. Mm. Så tenker jeg også at det kan jo nevnes at det er sånn fellesnevner, ofte er økonomi også et problem. Mange har levd på veldig lav inntekt over lang, lang tid. At der er det... Ja, vi er vel innom tema økonomi med de fleste som er i programmet. Mm. Mm. Ja, da Mairen, hadde du fått svar på det du lurte på? Så bra. Var det flere spørsmål, Ståle? Da er det Kirsti først, og så er det Alexander etterpå, og så har jeg nok oppfølgingsspørsmål til slutt, hvis ikke noen andre melder seg, Tone. Vær så god, Kirsti. Takk for det. Takk for en veldig god prestasjon. Dette var veldig nyttig, og jeg har egentlig svart på det meste jeg lurte på, men så har jeg et spørsmål også i forhold til det dere har sagt. Dette er jo tydeligvis personer med store utfordringer som gjerne ikke vil komme seg i ordinert arbeid. Men vekstbedrifter, det er noen mulighet for at de kan få jobb i en vekstbedrift, sånn at de kommer seg ut i et slags arbeid, for eksempel VTA-plasser, når de ikke klarer ordinert arbeid. For vi har jo flere vekstbedrifter her i Alva. Mm. Mm.
Ja, då är ju det alltså i Alver så har ju du Kim och Glöde och Eufera sånt som tillbudet här med VTA, men det blir ju en det blir nog ett annat löp än kapitaliseringsprogrammet. Men jag kan bara helt sån kort bara säga att det förutsättningen för att kunna få en VTA-plats det är ju att du har allerede eller det är ja under bearbetning på att du kommer till att få uføretrygd. Så den ligger ju i bond för att du ska kunna få en VTA. Og det är klart att när du har genomfört KVP så kan det ju hända att det är det som blir konklusion, alltså att denna person inte blir vara i stånd att kunna försörja sig själv och därmed må intäktssäkras det genom en statlig vareytelse som uføretrygd är då. Och så ett till att sticka under stol att VTA-platser det är ju en begränsat antal platser. Så att det är ju ett arbete som både NAV och växtbedrifterna jobbar med hur man ska få en god flyt och vad som ska vara innehållet i en VTA. Eventuellt en övergång från VTA till en VTO så vi kallar det. Då är det varit rättlagt i en ordinär bedrift. Då. Och det svarte jag, Kjersti. Ja då. Tack för det. Jag bara syns att det är lite viktigt att dessa personer får ett tillbud efterpå för det är mycket de kommer sig att ordinärt arbete att de slipper att gå hemma och inte ha något meningsfullt arbete. Helt tänkt att det vet jag eller ja. Ett alternativ. Ja, absolut. Jag är helt enig och det är ett samvirke mellan både växtbedrifter och staten och kommunen för att så kunna tillby. Alltså det att det är inte få plats på en VTA så har det likväl en möjlighet för oss att kunna få tillbud genom kommunen i förhåll till arbetsaktivitet. Mm. Ja, för kommunen kan ju köpa en VTA-plats. Riktigt. Ja. Mm, alltså det kan köpa inte den statliga men det kan då ha en kommunal tilltagsplats då. Mm. Ja. Tack för svar. Ja. Var det flera Ståle? Du är Alexander Inga-Lise. Jag såg bara Tonis i ett bilde så var det faktiskt Tonis det Inga-Lise som beklagar som eget. Men nu är det Alexander. Varsågod. Jag vill tacka för en väldigt god prestation av om ett väldigt viktigt tema. Det där hörs ut som ett väldigt gott tillbud för inbyggare med sammansatta utfordringar. Og det ble veldig fristende å spørre om veldig mye, men jeg skal prøve å begrense meg litt, men jeg lurte på det i forhold til, dere nevnte noe om stønadsandel. Det var jo ikke nødvendigvis veldig store potter. Så jeg lurte på i forhold til, det ble kanskje sagt, er det sånn at man, er dette den eneste stønaden man kan få fra det offentlige når man er med i programmet? Fører det for eksempel til reduksjon i barnetrygd og sånne ting, eller kan man få sosialstønad eller andre støtteordninger ved siden av? Jeg ser det nikkes, så det var positivt. Så lurte jeg også litt på dette med, i forhold til tilgangen, dere sa noe om at det var begrenset med plasser, men om dere kunne satt litt med, i forhold til terskelen for å bli kvalifisert til et sånt program, om dere kunne tatt et eksempel på en måte når en si, kontakten med NAV, da, når, hvor lang tid tar det å komme inn i et sånt program. Og så lurte jeg på, i forhold til de som ikke måtte klare å gjennomføre, er det sånn at man har flere sjanser? Har man mulighet til å få prøve igjen hvis man faller ut og kanskje trenger å gjøre noe annet enn for en periode? Mm. Ja, men flott Alexander. Masse gode spørsmål, så at vi skal prøve å svare på deg. Og hvis ikke vi har fått svar på alle, så får du gjenta det til oss. Sant? Jeg skal overlate litt av disse her svarene til Tone og Cecilie, men jeg kan først bare si dette med begrensninger. Det er ikke begrensninger, det er litt viktig å få sagt at, hvis at folk oppfyller kravene, vilkårene for å kunne delta i programmet, så har det, da er det en rettighet. Så derfor har vi nevnt helt innledningsvis at vi har et budsjett, men det budsjettet det må utvides. Hvis det kommer til å bruke, så jeg kan ikke si til Tone og Cecilie at nå får ikke jeg ta inn flere brukere, for nå er budsjettet oppbrukt. Hvis de har rett på det, så må vi ordne det. Tror du det var det svarte deg på den, Alexander?
at det var ikke noen begrensninger, sant? Og så Cecilie og Tone, i forhold til det med de andre spørsmålene, blant annet om saksbehandlingstiden. Ja. Nei, det som vi gjør når vi får inn søknad, sant? Hvem selv kan jo sende inn disse søknadene. Ofte går det jo gjennom kollegaer av oss at de har andre som de tenker kan være aktuell, og så har vi kanskje en prat først og sier at ja, det er greit at denne kan søke. Men alle som søker, de tar vi inn til en kartleggingssamtale i første omgang, bare for å ja, snakke litt mer om situasjonen og få avgjort er vilkårene oppfylt. Og den samtalen pleier vi å ta ganske kjapt etter søknaden. Ja, det er vel utgangspunktet 4 ukers behandlingstid, det er det. At det er lovverket at det skal, ja. Men vi tar det jo så fort vi klarer. Og dem du spurte om, kan en på programmet igjen? Og da kan en. Altså tidligere så var det en engangsrett, men nå kan en søke flere ganger. Og da må en fylle alle inngangsvilkårene. Og det er jo sånn at de har mål om arbeid, at de ønsker det, og at de har vesentlig nedsatt arbeidsevne og inntektsevne, og at de ikke har andre rettigheter. Og vi må alltid undersøke, hvis det er personer som søker, så kan de ha rettigheter som er sterkere enn kvalifiseret program. Hvis de har nedsatt helse, eller nedsatt arbeidsevne på grunn av helse, så er det folketrygdloven de skal ha rettigheter etter. Så, men vi opplever jo av og til at folk som gjerne ikke har nok dokumentasjon på helse, at vi tar de inn i kvalifiseringsprogrammet, så viser det seg etter hvert at de har store helsebegrensninger. Og da snakker vi igjen med våre kollegaer som jobber med folketrygdloven, og at de får, at de igjen får søkt om arbeidsavklaringspenger, og noen av de også ender jo av og til opp med en uføretrygd da. Da, Alexander, var det noe vi ikke har svart på som du lurte på? Nei, det var flott det. Ja, så bra. Så, Ståle, er det... Du er da Sølvi Knudsen. Ja. Ja. Jeg var så heldig at jeg fikk høre på deg i går i rådet for mennesker med nedsatt funksjonsevne. Ja. Og da hadde jeg 2 spørsmål. Det ene da hadde jeg svart på noen ganger, og det andre var egentlig i forhold til at jeg var opptatt av at alle som har med folk å gjøre, som trenger litt hjelp og støtte, vet om disse ordningene. Og da sa det i går at da tenkte jeg at det har kontroll over. Og så har jeg bare lyst til å kommentere da, så kanskje var det Alexander tenkte på, at begrensninger i forhold til VTA er stor. Og da kan jo NAV gjøre lite med. Det er en politisk sak, så alle vi som sitter her bør være veldig tydelige på i forhold til myndighetene, at det har vært flere VTA-plasser og VTO-plasser. For da er jeg veldig enig med Kirsti, at en må ha et alternativ når det ikke er andre muligheter. Men veldig bra program. Takk. Jeg oppfatter ikke at det var noen spørsmål egentlig, Sølvi, sant? Men det var fine kommentarer og innspill. Så hvert skal vi gå videre da, Ståle? Nå går vi videre til Roy Bø, ja. Bare for å ha sagt det, Inge-Lise, det er ikke alltid vi stiller så store spørsmål i disse her, men vi har ofte en god dialog i dette utvalget. Ja. Sånn at vi ønsker jo helst å ha det da. Ja, så det er kjempepositivt at folk melder seg på. Ja, selv om ikke de har et spørsmål. Ja. Selv om jeg er fullstendig klar over at Sølvi Knudsen kunne ha fyrt av et helt batteri med spørsmål hvis det hadde vært nødvendig. Og det setter vi stor pris på. Så da, vær så god, Roy. Jeg er jo veldig opptatt av disse VTA-plassene. Så når jeg var i FAP, så hadde vi jo Helge André Njåstad ute på Manger og hadde et møte med Ufera, Kimmen og De Gløde. Og han lovte jo at han kunne hjelpe dem hvis de hadde noen problemer med det. Og de fikk jo telefonnummeret hans og mailadresse. Og om de har gjort noe, det vet jeg ikke. Men de fikk i hvert fall tilbudet. Og han er jo veldig flink og påvirker dem. Og sammen med vi andre som sitter her, vi er jo
tilsluttet en god del politiske partier, og vi har jo politikere i fylket som går an å påvirke. Og de kan gjerne være med og hjelpe her. Greit, takk. Mm. Takk. Hadde du da flere på lista, Ståle, som... Nei, da har jeg egentlig bare meg selv igjen. Jeg vet ikke, så Mairen, sa hun noe eller etter at det er gammel hun, Sølvi? Else Marie, tror jeg. Else Marie. Ja, der har jeg sett. Der kom Else Marie opp. Veldig bra. Vær så god, Else Marie. Jeg skal ikke gå i rang enn deg. Nei, jeg kom i 12. time. Ja, det er ofte det beste. Det har jo du erfaring med fra yrkeslivet ditt som jordmor. Så, det er ofte de beste barna som kom i 12. time. Vær så god, Else Marie. Men det var bare han Roy snakket om at Kjersti for så vidt om flere VTA-plasser, og da har jo blitt tildelt, vet jeg, flere VTA-plasser, men det var skuffelse her på Vestlandet da, for det kom så få her til. Men er det ikke sånn at det kom flere i fjor? At dere fikk flere VTA-plasser på Borger? Altså, vi har ikke fått noen flere VTA-plasser, men nå har jeg ikke noen tall, for det var ikke VTA vi skulle informere, og det er ikke for det var vanskelig, men de tallene har jeg ikke med meg, for det var ikke det som var tema. Men vi kan være enige om at vi ser jo et stadig større behov for VTA, spesielt med tanke på at det er så mange unge som har blitt uføretrygdet. Og det er jo det fryktelig viktige at de ikke blir stående på utsiden. For selv om de har fått en uføretrygd, så er ikke det dermed sagt at det er noe som er nødvendigvis må være varig for resten av livet. Spesielt når vi tenker på at det er så mange unge som har fått uføre på bakgrunn av psykisk lidelse. Så er jo det ekstra viktig at de får komme i arbeidsrettet aktivitet og få utviklet seg og få noen gode, trygge rammer som kan, at de kan få en vekselvirkning da, både med kompetanseheving, men også en eventuelt forbedring i psykisk helse. Da. Og da er VTA en veldig fin ramme rundt en ungdom som har uføretrygd, for eksempel. Mm. Jeg vet ikke om det var noe godt nok svar til det, Else Marie. Hadde ikke noe god tall å presentere til deg? Det var fint. Takk skal du ha. Nå ser jeg at Roy har hunden opp igjen. Jeg vet ikke om det er en gammel hund, kanskje. Det så det nesten ut. Det som jeg tenker oppfølging på, Else Marie, og det er jo mest til Leni og til Mairen og meg selv, det er kanskje at det hadde vært veldig greit, for nå skal vi jo inn i... Og nå er det jo ingen som trenger hoppe av dette, for dette er jo ikke noen stor nyhet at vi skal inn i en ny valg, og man vet ikke hvordan regjeringen ser ut etter høsten. Men kanskje, Leni, fått en orientering fra dere rundt dette med VTA og VTO-plasser og den type ting på neste møte, for eksempel etter sommeren, sånn at vi har litt større tyngde når vi skal begynne å snakke med våre politikere i Oslo og få gjort ting på det området. Så vi noterer det, Leni og Mairen og Arthur, så kan vi gjerne ønske dere tilbake, Inger-Lise, så kan jo du allerede være forberedt på at denne invitasjonen kommer i utgangspunktet. Nå vil Leni si noe. Vær så god, Leni. Ja, jeg kan jo opplyse om at vi har 74 VTA-plasser nå. Sånn, vi har til sammen i Alver, hvor 70 er fordelt på Kim, Gløde og Fera, og 4 er i andre bedrifter. Så det er VTA-plasser. Og så vidt meg bekjent, når de delte ut flere VTA-plasser, det var vel rundt en 300 eller noe som var sagt i landet da. Så vidt meg bekjent, så fikk ikke vi noen plasser der. Det var snakk om at vi skulle få en, men vi har ikke fått noen bekreftelse på det da. Så ellers så tenker jeg også at i forbindelse med dette prosjektet som vi skal høre om etterpå, så er jo akkurat dette med VTA-plasser og oppfølgingsplasser, VTO-plasser og kommunale KTA-plasser, som vi kaller for, det er også et tema. Sånn at det får høre om det, uansett, holdt det på seg, via det andre prosjektet.
Ja, men jeg ønsker gjerne at dere kommer tilbake og orienterer litt om liksom litt sånn prosesser og den type ting, for vi skal også inn i en samfunnsdel, en samfunnshandlingsplan, og der kan det godt hende at dette utvalget her setter store mål i samfunnsdelen om hva som skal skje videre, og da er det litt greit å ha litt kunnskap om det. Men det tar vi på neste utvalgslærmøte, Leni, og snakker litt om, og så har vi sendt en sånn forvarsel til Inger Lise om hva som kan komme som en bestilling da, ja. I utgangspunktet. Så er det kjempeinteressant. Da ser ikke jeg noen andre, og jeg har jo da en hel side med spørsmål her, selvfølgelig. Så vi skal, dere får svare på det dere kan, og så får vi se på det man ikke kan svare på. Når det gjelder, så er et spørsmål det gjelder økonomi. Budsjett. Du sa jo at her flytter dere for sosialbudsjettet og etter hvor dere måtte trenge det. Men hvordan rapporteres dette inn til oss på politisk nivå? For at vi diskuterer alltid både det ene og det andre i budsjett. Og litt interessant å si, hvordan får vi politikere tilbake på disse flyttingene av penger? Det er ikke for å kontrollere dem, men det er jo klart at hvis vi ser effekter av det, så er det alltid interessant å få det rapportert tilbake. Nå har vi 72 år i vakuum, Leni, så det kan godt hende at det skjer allerede, men vi har ikke vært der for at jeg har oppdaget det. Det var det ene. Det andre, og det gjelder dessverre ikke bare dere, og Leni har helt sikkert hørt dette før fra meg, og helt sikkert utvalget også, og det er disse hjemmesidene våre. For det er klart at i dag ønsker vi at flest mulig skal gjøre ting elektronisk. Og så vet jo vi selv det dere sier om disse, at de har noen utfordringer. Og da er det liksom veldig trist når du søker på Alva sine sider på KVP med små eller store bokstaver, så det er ingen treff. Hvis du skriver kvalifiseringsprogrammet i to ord, så er det ingen treff. Hvis du skriver kvalifiseringsprogrammet uten, med bare en M og ikke to M'er, så er det ingen treff. Og det tenker jeg er kanskje viktig at tjenestene tar opp og forteller disse som driver sidene våre, at det er ikke sånn at alle skriver rett. Og det er ikke sikkert at alle søkeord er på plass. Og hvis vi går ut og snakker om KVP, og noen hører om det og vil søke om det, så finner de altså ingenting på det. Og da er det litt sånn, så det er bare en sånn oppmoding til dere i NAV, og gå på de som serverer det. For at når du kommer videre, så må jeg jo bare få lov å si at det dere har presentert videre, når du kan skrive kvalifiseringsprogrammet riktig, med to M'er, så er jo det fantastisk oppsatt. Men hvis ikke du kommer der til, så er det en utfordring. Det var nå bare en oppmoding. Så er det gjennomføring. Når dere sier at programmet skal, det er et fulltidsprogram, sier dere, at dette kan dere sikkert lett svare ut. Og så sier dere etterpå at det krever ikke fulltidsjobb etter to år, for eksempel. Og da er spørsmålet mitt, disse som ikke klarer å yte 37,5 timer i veka allerede i programmet, faller de automatisk ut, eller var det to motstridende opplysninger som kom opp her? Dere trenger ikke svare, for det ristes, så da trenger dere ikke svare på det etterpå. Da er vi fornøyde med at det ristes i benken. Så er jeg litt sånn til stønad. Og så lurer jeg på, hva er bakgrunnen for at de som er under 25 år skal få 2/3 av full stønad, altså 6000 mindre å leve for, når dere sier ofte at økonomi er et sånn issue her. Og da lurer jeg på, er det noe vi i kommunen kan gjøre noe annerledes med det, eller et sånt? For jeg tror veldig ofte at en 3-24-åring har like mye behov for penger som en 26-åring, altså, for å si det på den måten. Det er voksne folk dette som i hvert fall de fleste av dem har gått ut av redet. Og det siste, det er egentlig bare et sånt spørsmål, og det er, jeg har jo sett på dette skjemaet deres i forkant til i dag. Spennende. Og så kommer du da helt nede, og det er da samtykke og om innhenting av opplysninger og epikriser og det meste. Der kan du svare ja eller nei. Og da er jo mitt spørsmål, er det noen som vegrer seg for å samtykke, og hva konsekvens har det? Eller er det noe man kan jobbe tidligvis etter for at jeg vet at det er ganske mange som kvir seg til å trykke på en sånn ting som står masse ting i parentes og lignende. For da lurer de på, går de helt tilbake til når jeg en gang var i førstegangstjenesten og fikk en refs på Bordefoss for at jeg ikke kom inn fra vakta, eller hva er dette her, ikke sant? Og når det liksom står sånn i parentes, er det liksom og eller, men. Så liksom det var et spørsmål rundt det, for at vi må jo passe på at vi også får fatt i de som dere kanskje må
jobber med for å skjønne at dere må vite at dere trenger helseopplysninger eller trenger skoleopplysninger eller den type ting. Mange av disse har jo vært igjennom systemet og fått presentert sånne samtykkepapir opp i ansiktet, gjerne i voksen alder, som gjerne omtaler de helt ned i barneskolealder. Og det kan være ganske traumatisk for en del av dem. Så det var bare liksom interessant spørsmål. Jeg var ikke tenkt til å søke, men ja, definitivt så må en passe på at ikke samtykkebeslutningen er så knallhard at folk ikke tør å hive seg på det før de er helt ut forbi det systemet vi ønsker i utgangspunktet. Så det var kort mine spørsmål. Mm. Vær så god, Inger-Lise. Jo, takk. Jeg kan begynne med budsjett, og så tenker jeg dette med internett, det tar vi til oss. Og så når det gjelder dette her med stønad om og samtykke, at Tone og Cecilie kan forberede seg å svare på det. Når det gjelder budsjettstål, så bruker vi jo denne framsikt. Og da står jo det spesifisert hvor masse vi har fått i forhold til å bruke KVP. Og da blir jo det notert hvis at vi skriver, eller at jeg da skriver at nå har vi så mange brukere, og prognosen er at vi kommer til å få flere, og at dette her da kommer til å si, gå utover det jeg har budsjett for. Og da blir det vurdert i forhold til en annen avdeling som heter Velferd og Service, som har det som vi kaller for sosial. Fordi at de som mottar sosial, de har jo det er gjerne der de blir rekruttert ifra da, til å gå inn på kvalifiseringsprogrammet. Og da er jo det klart at det framsiktsprogrammet, det kan jo du, Leni, si kanskje litt mer om, men den er jo gjennomsiktig i forhold til at da har Leni informasjon til å kunne presentere mer i detalj hvis at det skulle vært ønskelig. Med hva som. Vil du, Leni, kommentere akkurat den direkte nå, eller? Ja, jeg bare tenker at det er tertialrapporteringen dette kommer opp, men vi ser jo dette, det du sier nå, Inger-Lise, det går mer på den interne rapporteringen som politikerne ikke ser. Politikerne ser tertialrapporteringen, og der det står generelt overfor sosialhjelp. Så vi har bare, for denne gangen, den skal jo behandles nå. I kommunestyret nå i juni, da står det bare mindre forbruk på sosialhjelp. Men da har vi allerede gjort en flytting innad og da. Sånn at det blir i så fall muntlig kommentert. Det står ikke i tertialrapporteringen. For det er så lenge vi holder oss innenfor rammene. Det er i hvert fall sånn det er lagt opp til nå da. Men da, takk Leni, da tenker jeg vi går videre med det neste spørsmålet som du hadde, Ståle. Har Cecilie og Tone, har dere noe svar å gi der? Jeg tenker i hvert fall i forhold til dette med samtykke, så har ikke jeg vært borte i at det har vært et problem. Akkurat nå med søknadene, så er det jo stort sett ikke så mye dokumentasjon vi pleier å hente inn utover CV. Det er av og til vi henter inn en legeerklæring. Men jeg har ikke opplevd at det er et problem i hvert fall. Nei, men gjerne i løpet av den perioden vi har det i kvalifiseringsprogrammet, så oppdager vi gjerne at de har utfordringer, og så kommer en gjerne inn på at de har hatt, gjerne de har hatt oppfølging på skolen, at det er ting som kommer frem etter hvert som en blir kjent, som ikke er så lett å snakke om til å begynne med. Og da har jeg har flere som har, i hvert fall noen som har motsatt seg at vi skal innhente noen opplysninger, og da må vi jo bare respektere det. De sier også veldig klokt at jeg har hatt utfordringer, men nå har jeg lyst til å fokusere på det som er positivt. Jeg har lyst til å gjøre noe med livet mitt. Og ja, da må vi respektere det, og så kan vi si at hvis du ønsker å hvis du endrer oppfatningen på det til da, og at du ser at du har utfordringer, at det er gjerne lurt å hente fram noen dokumentasjon, da kan du jo gi de rettigheter også, sant? Så har vi åpen dør på det. Min kommentar er jo at dere ser selvfølgelig ikke de søknader som folk ikke krysser av i det, for da sier de nei takk til programmet.
Det var det som var poenget mitt, om å se på den samtykkesaken, om den kan formuleres på en sånn måte at du også får inn de som du senere, Tone eller Cecilie, må få dette samtykket til. Sant? Hvis dere forstår hva jeg mener. Det var det som var poenget mitt. At ikke ja. Folk liksom tenker, nå må jeg gi samtykke. Nei, da vil jeg ikke være med. For da er det tilbake til denne refsen i Bardufoss i 2080, som jeg ikke vil at noen skal vite om. Sånn at det er bare for å sikre meg at faktisk alle de som har lyst til å søke, ikke blir stoppet i siste sekund. Bare et spørsmål rundt det, i utgangspunktet. Men jeg ser jo det, mange av de har jo suttet og fylt ut søknaden sammen med de. Før de, ja. Så det, ja, i hvert fall i forhold til de, så har det aldri kommet opp som et problem. Og et spørsmål i forhold til den samtykke. Flott. Så, tenker, har du fått svar på dine spørsmål, Ståle? Det var det som er stønaden. Det var stønaden jeg lurte på hvorfor vi har. Er det noe som vi kommunalt har bestemt, eller noe som er bestemt sentralt, eller hva er det vi kan gjøre noe med det? Ja, det ligger i lovverket. Og dette er jo, sant, det tar jo utgangspunkt i grunnbeløpet i folketrygden som et beløp som øker etter hvert. Men det er bare bestemt at fra den og den alderen så skal det være 2/3. Ja, ok. Da får vi jobbe med det etter valget. Ja, og så er det det samme med introduksjonsprogrammet, sant? Jeg følger det, der også er 2/3. Men forstår hva du mener. Men hvis den er under 25 og har for eksempel boutgifter og ikke har nok med kvalifiseringsprogrammet, så kan de søke Husbanken, og de kan også søke om sosialtjenesten om noe supplering. Ja. Nei, men det var et godt svar. Du har Alexander hivet seg på igjen. Vær så god, Alexander. Og takk for gode svar til NAV og for god presentasjon for all del. Vær så god, Alexander. Ja. Takk skal du ha. Nei, jeg hiver meg på, jeg står der. Så får NAV heller oppfatte oss som pirkete. Men jeg synes det er et veldig godt poeng du har. Og jeg synes det er flott at vi som folkevalgte av og til går inn og så gjør dette forarbeidet som du har vist at du har gjort nå, Ståle Hauge, og faktisk se hvordan møter vi innbyggerne, hvordan møtes de av hjemmesider og hva informasjonen er tilgjengelig. Så jeg vil jo gjerne utfordre NAV på at hvis det ikke er lovpålagt at denne samtykkeerklæringen må ligge inne på hjemmesiden, så hadde det kanskje vært flott å vurdere å ta den vekk derifra, og at det er heller noe som man kan samtale om hvis man ser at en innbygger er kvalifisert til å kunne ta del i programmet, at det er heller noe man drøfter og snakker om. For her er det jo mange som kan ha en vanskelig og sammensatt historie, og som dere påpeker før, at noen har kanskje behov for når man kommer inn i et sånt program og setter strek over ting og ønsker å se fremover, og at det da kan virke veldig umotiverende å være redd for å møte fortiden i døren. Takk. Ja, der uttrykte du deg mye klarere enn meg, Alexander, så jeg var veldig glad du hevde deg på. Jeg ser NAV nikke, og så får de ta det med. Vi bryr oss om innbyggerne våre. Vi vil ha flest mulig som bør være i kvalifiseringsprogrammet, bør komme til en samtale med NAV og de hyggelige menneskene som jobber der, og vil de alt godt og hjelpe dem fremover. Så det var egentlig det som var poenget. Men da ser ikke jeg noen flere, Leni. Igjen takker for et veldig ok gjennomgang av NAV. Skryt av tidsbruken dere, så jeg er litt streng på den, for jeg sier at hvis ikke man klarer å presentere saken sin på 10-15 minutter, så detter vi av. Her har dere gjort en god jobb og virkelig har fått oss interessert. Når vi holder på med en orientering i over en time, da har dere truffet en nerve i utvalget. Det er i hvert fall bare helt sikkert. Så tusen takk for at dere er, og så håper jeg vi får at dere kommer tilbake og gir oss mer kunnskap som vi kan bruke videre, både i lokalpolitikken, men også selvfølgelig da opp mot dette med VTA og VTO-plasser og kommunalkjøperplasser. Vi ønsker jo at flest mulig skal ha et arbeid å gå til, sånn som for eksempel Gløde har i sine ting, og Kim i sine ting. Det er kjempeviktig for hver enkelt person å bety noe i samfunnet. Og føle, og ikke minst bidra. Da, Leni, vær så god. Nei, jeg har bare lyst til å si til slutt at statsforvalteren har jo bitt seg merke i hvor godt NAV Alver jobber med kvalifiseringsprogrammer. Og disse damene her ble invitert til å ha et foredrag og ha en gjennomgang for statsforvalteren. Og det synes vi er veldig kjekt. Det viser vi er foran og vi er på god vei. Så jeg har bare lyst til å gi en
tilbakemelding at utvalget vet det også. Ja, og da tenker jeg at dere må bruke lengre tid hos statsforvalteren. Jeg skal ikke si hvorfor, men gjør noe det. Ja, vi er ferdig med den, Ståle. Vi gjennomførte den. Da hadde vi en 2 timers foredrag. Ja, men bra. Vi kan virkelig gå i dybden hvis vi må. Men det var hyggelig sagt av deg, Leni. Vi driver ikke med selvskryt i NAV, som dere vet. Så det er ikke vår natur. Men da sier jeg tusen takk for at vi ble invitert. Og så se oss via nette sommeren muligens i forhold til VTO og VTA. Mm. Ja, kjempeflott. Ja, ha det godt. Ha det bra. Ha det. Ha det. Ha det. Då föreslår jag att vi tar 5 minuter för att fylla på kaffekoppen och rista på lämmena våra och så sätter vi igång 10 över 1. Passar det, Leni? Det är arm och ben vi snackar om. Vi må bevega oss där.